Hei, folkens! Hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så fortsetter vi med Horizon Zero Dawn. Endelig. Det har vært et lite sånn der opphold mellom episoden her nå. Grunnen til det vet jeg egentlig ikke. Det kan ha noe med reisen jeg var på. Sånn at jeg lagde andre filmer som går enda fortere å lage enn Horizon-filmer. Horizon-filmer tar litt tid å lage. Så ja. Men nå er vi her. Vi er tilbake. Vi får se om jeg husker hvordan man spiller det her. Det er en liten utfordring. Jeg glemmer så fort det når jeg spiller så mye forskjellig rart. Altså forskjellig spill. Så glemmer jeg fort hvordan man spiller et spill. Litt scary. En ting jeg merker er tilbake er den fantastiske musikken fra Horizon Zero Dawn. Det er nice. Alright, så her er vi i en av to rensk fordervelsessoner. Ja, men den er go. Vi ser, men jeg har vel ikke noe pet igjen nå. Vi skulle jo veldig gjerne ha hatt et pet. I need some kind of pet. Eller har jeg det? Ja da! Jeg har noen greier, jeg. Vi ser. Vi har en springer, vet du. Oi. Vi ser. Hvordan var det jeg gikk fortere igjen? Der, ja. Sånn. Kan du marsjere den hastigheten her, du også? Åja, disse her blir sinnet på meg, de. Hvorfor klarer du ikke å svinge? Feiting, altså. De blir sinnet på meg, de der, ja. Ja, ja, ja. Det får de bare bli. Jeg kjører på. Jeg kanskje burde komme så enda fortere vekk, siden de her hørtes veldig, veldig sinnet ut. Men, det får de bare være. Jeg stikker av gårde. Så får vi se om vi klarer å utrydde det fordervelsesområdet her. De er veldig hissige, de her, altså. Så vi over broa. Og videre bortover her. 200 skritt igjen. Skal vi opp? Nei, det skal vi ikke. Vi skal bort her, vi. 130. Nå burde vi vel kanskje ta roen litt. Sånn at vi får sneket oss på. Det er ingenting som følger etter oss. Men her er jo da liksom fordervelsesonen. Et eller annet sted. Hvis vi klarer å gå litt fortere nå. Åh, det skulle jo gå så utrolig tregt. Her er det, vet du. Ok, nå ser jeg at vi er her. Ser du noe tregt du går, altså? Din springer som ikke springer. Der er det crazy people. Her de kommer. Corrupted watchers. Sett meg, da. Nei! Ja da! Oi, jeg tok hele huset. Å, fy søren, hva er det du gjør, da? Skal vi se her. Sånn, ja. Sånn gjør man det. Åh, fy søren, jeg tar masse damage nå! Kom deg vekk! Er det første gang jeg dør i spillet? Jeg tror det der er første gang jeg dør i spillet. Alright, så da er det på tide å prøve på ny. Se, den driver og går der oppe. Hvordan skal vi gjøre dette på en mer effektiv måte, da? Her de kommer, corrupted watchers. Skal vi heller ta og prøve en litt annen taktikk? Baket er flamme. Oi. Jaktpil. Brannpil. Skal vi bruke brannpil, da? Og der er det i hvert fall to gærninger. Den der er vel kanskje ikke så ille. Den kan jeg kanskje klare å ta ned selv. Hvis jeg bare finner ut hvor du går hen. De der, altså. Men de baki der, de tror jeg er litt verre. Ikke se meg. Dere har ikke sett meg. Slapp nå av. Jeg fikk deg der. Ja.
Også deg. Har du sett meg nå? What? Hvordan i huleste så du meg? Hjelp! Jeg har jo ikke noe liv igjen. 11 liv igjen. Skal vi se. Det der er ikke liv. Er det noe liv her i det hele tatt? Er du liv? Nei, du var ikke liv. Du, jeg trenger liv. Vet dere hvor jeg er? Obviously! Åh, hvorfor skyter dere ting? Nå er jeg på 7 liv igjen. Dette er helt crazy. Jeg skjønner ikke hvordan det er mulig. Er du liv? Ja, du er liv. Åh. Er du liv, va? Nei, du var ikke liv. Du er heller ikke liv. Du er heller ikke liv. Nei, hva gjorde jeg der? Å, det var i hvert fall ikke meningen, da. Jeg trenger mer liv. Vær så vennlig. Come on, da! Der fikk jeg deg. Where's your brother? There he is. Skal vi se, har jeg noe healpott? Ja, visst søren. Ok, kom da, buddy. Kom da, buddy. Å, fy søren! Come on! Treff han da! Det er siste person! Nå er jeg nivå 9. Støvrot og masse sånne greier. Oh lord. Vi skal lute deg, og... Vi skal lute deg, og... Det virker som at jeg faktisk klarte det, folkens. Er dere stolte av meg? Jeg er stolt av meg selv. Faktisk. Jeg tror jeg spiller det spillet litt feil. Bare sånn... By the way. Siden jeg tror ikke det er veldig meningen. At man bare skal gå sånn Rambo. Jeg tror det er feil. Skal vi se. Hvordan var det man gjorde det her igjen da? Sånn, og sånn. Støttråd er jo også noe jeg kunne brukt, sant? Men jeg har lyst på et nytt dyr. Nå har jeg mistet dyret mitt, og det er jeg ikke happy for. I det hele tatt. Hvorfor skal du lage sånn? Er dere fiender? Jeg tror ikke dere er fiendere. Tuller nå. Hvorfor løper du på meg, da? Tullepukken! Åh! Er det flere? En til her. Nei, det var alle det.
Nå er jeg jo null ting som kan heale meg igjen, da. Åh, dette her er jo ikke enkelt. Hva er det for noe? En stein, ok? Jo, takk du. Det er steinet jeg trenger nå. Akkurat det jeg trenger. Jeg er så glad! Jeg fant en stein! Åh. Her kan jeg save igjen. Thank you. Thank you. Jeg er veldig glad jeg savet mid-fight i sted. Bare sånn. By the way. Sånn, nå bruker jeg den med en gang. Sånn. Nå har jeg blitt flink til å farme, vet du. Medisinske greier. Det trenger vi. Kan jeg love dere? Sånn, kjempebra. Hi, because I am on the way to the Karya people. Keep that for later. And the Karya people will show me the way, they said. That's why we are doing this. You see? I'm just running through the cold mountains up in the north, Norway. On my way to the Karya up in Mo i Rana. A corruptor. Hva for noe tullete greier er du da? Nå er det alt for mye tull etter meg her. Nå må vi ta og roe ned litt. Nå må vi roe ned litt. Ja, skjerp dere nå. Skjerp dere nå! Jeg sa slutt! Jeg har jo null kontroll på hva som skjer her. Jeg vet ikke om det er farlig å gå inn i de der en gang. Hvis jeg gjør litt og litt damage. Sånn som det der. Og så stikker jeg av gårde. Så tror jeg vi kan komme et stykke. Slapp av, gutt! I told you to slap it off! Og du da! Vær så snill, jeg har så lyst til å bare få fjernet deg! Sånn! Da fikk vi vekk deg! Og så får jeg vekk deg nå! Ingen ammo! Ingen problem, sa Joachim. Eller yes, many problems. Nei! Og så tar du sånn flying spin kick. Into your own death. Jeg vet ikke hva det er, men et eller annet healer meg sånn mid-fight. Det var sånn interesting fact. Skal vi se, ring dong, ding dong. Så, vil du åpne gaten for meg nå? Du hørte henne! Åpne gaten! Og send ord til Captain Ballard! Er det orker? Hvorfor er de grønne i huden? West, til Meridian! Åpne gaten! Broken stones er en hard run, even in the best of times. You might want to have a word with Captain Balan. He came from Meridian not long ago. You find him in the fort, on a balcony to the left, overlooking the valley. Okay. Let me tell you, Skull. We're the ones who should be thanking you for taking down those machines. Walk in light, Nora.
Ja, ja. Dere vet at en kompisgjeng av dere prøvde å ta knekken på meg tidligere i dag? Uffa meg. Ikke bare bare det her, altså. Nå skal vi gå 1800 kilometer. 1837 kilometer. Det spillet her tar aldri slutt, hæ? Nå er vi nivå 10, ok. Det er noen greier her oppå, da. Ok, vi får ta og se litt på det ferdighetsgreiene her. Ok, siden hvor mange poeng har jeg nå? Jeg har 10 poeng, ok, så jeg kan komme ganske langt. Jeg kan faktisk komme helt ned. Det er jo melee jeg liker da, så jeg burde jo gå for disse her. Kan jeg respekke? Kan jeg fjerne det her? Nei, det kan jeg ikke. Vet du hva? Vi skal gå for den her. Jeg merker, det er jo det her vi skal gjøre. Tunge maskinangrep. Sånn, og så kan vi gå for den her. Samler. Da tenker jeg vi er good. Skal vi ta og se om vi kan gjøre noe mer spennende her, da? Siden vi har jo beholdning. Hva er det man kan gjøre med det her, da? Det er så mye greier. Beholdning, utforming, modifisere våpen. Kan ikke velge. Du har ikke lært mekking enda. Takk, du. Ok, så den kan jeg modifisere. Greit. Kan jeg modifisere deg, ja? Kan ikke modifisere. Ok, nei, men var det noe mer da? Oppdrag? Nei, ok. Da går vi inn her. Skal vi se, siden det ser ut som at vi kan gjøre et eller annet her. Har de her slagene blitt sterkere nå? Og denne? Ok. Dette er Balahan. Balahan. Vi snakker med deg. The guard at the gate said you'd been to Meridian recently. What can I expect on the trail? Nothing good. More machines all the time, and our scouts report corruption that way as well. So much for sealing things off. Keep to the roads. They're safe enough. Now, after what you did at the gate, I'll wager you don't scare easy. It's a good quality. I could put it to use, if you don't mind a quick jaunt back east. I know it's bold of me to ask a favor after you just did one, but I can offer you answers in return. There's anything you need to know about the Sundom. Okay. What do you need, Captain? I sent several patrols east when we got word of corrupted machines there. All of them confirmed my fears, so I sealed the gates. But it looks like we left some men behind when they were closed. Walid, tell him what happened. Machines attacked us near an abandoned Nora village, sir. Lakir told us to pull back. Then I lost sight of the others. Never seen a Nora woman before, soldier? Have some respect. Report to her, not to me. Lakir always stresses reporting back, so that's what I did. I felt terrible about leaving them behind. Now that the gates are open again, I can send someone after them. Skal vi se. Why me? Can't you send more soldiers to find the missing men? What about Walid here? Most Nora still don't take well to the sight of Karja armor. Officially, it's a risk to send patrols so close to your sacred land. I'd prefer not to do that again. But heading that way won't be a problem for you. Please say yes. What was that, soldier? Nothing, sir. Okay, so Karja, Solrike, blah, blah, blah. Where do things stand between your tribe and the Nora now? Sun King Avad wants peace. So do the matriarchs, I'm told. But old wounds are slow to mend, and both tribes are proud. My task is to make sure there are no further provocations from the Sundom. Especially now, after... Well... While your people recover from this terrible attack, I mean... Is it, Dagtårnet? What is this place, exactly? Daytower marks the eastern edge of Karja territory. A trading post, a way station. One with an ugly reputation among your people. During the reign of the last Sun King, many Nora were taken captive, then gathered here for transport to Meridian, and sacrifice. But the Sun set on that. I was appointed by the Sun King Avad to make sure old Karja at this outpost show respect to the Nora. Vi ser, og så, jeg skal være på utkikk etter mennene dine. I will be grateful, but not as grateful as Walid. You hear that, lunkhead? You might be off the hook. Ok. Dra til Meridan. Ok, vi skal gjøre det. We shall do that.
Var det gjennom her? Det er så tøft som å stupe kråke i nedoverbakke. Det synes jeg alltid er så skummelt. Skal vi se, kan vi parkurere ned her da? Ja, sånn. Det var kanskje en snarvei også da, da. Nei, vi skal faktisk over her. Skal vi ned der? Åja, du sender meg i virkelig parkour du nå. Alright. Vi skulle parkourere. Det er greit det. Den er vi full av. Ok, nå går vi litt mer inn i land jeg liker å se på. Men! Tiden fyker av gårde, folkens. Jeg skal fortsette på min 1,6 kilometer lange tur. I neste episode. Vi får ta og avbryte her. Vi ses igjen i neste episode, folkens. Tusen, tusen hjertelig takk for at du så på. Sett gjerne igjen en tommel opp, abonner hvis du har gjort det. Del gjerne videoen til alle dere kjenner, også de du ikke kjenner. Sjekk gjerne ut mine sosiale medier her sånn. Forrige video der, og en tilfeldig video her nede. Så ses vi igjen i morgen, folkens. Det er også en fordel du, og ha det bra.